Gjennom 10 år har Lavenergiprogrammet jobbet med å heve kompetansen på energieffektivisering i byggenæringen. Vi har utviklet kurs og opplæringsmateriell som bedrifter, organisasjoner og skoler fritt kan bruke. Gjennom et tett samarbeid med byggevarehandelen har Lavenergiprogrammet nådd ut til flere tusen håndverkere. Vi på Høvelast Lillestrøm synes det er viktig å invitere kunder til fagtreff for å få kompetanse, heve nivået deres der, se de utfordringene de har i hverdagen, og ikke minst kunne gi de råd. I 2016 og 2017 arrangerte Lavenergiprogrammet til sammen 162 fagtreff for håndverkere med 6500 deltakere. De siste 5 årene av programperioden har Lavenergiprogrammet jobbet for å gjøre oppussing smartere. Tømrere og elektrikere har gjennom film, nettsider og fagtreff fått tilpasset informasjon og praktiske råd. De ansatte føler seg mer trygge på seg selv når de får kunnskap om det de driver med. Det er viktig at de er orientert om kravene som er i dagens marked, så også de kan opplyse kunden videre om hva som er nødvendig i en byggeprosess. Lavenergiprogrammet har jobbet for å få de ulike yrkesgruppene i byggenæringene til å strekke seg lengre enn kravene i byggteknisk forskrift. Blant de som har drevet frem utviklingen er det tverrfaglige team av arkitekter, ingeniører og entreprenører som prosjekterer pilotbygg som Gullhaug Torg i Nydalen, et prosjekt som har fordret samarbeid og forståelse for andres fagdisipliner. Med en gang du får gode prosjekter, så sprer det seg veldig raskt i bransjen. Så på mange måter skjer mye av teknologi- og kompetansespredninga, rett og slett ved å ta i bruk de nye konseptene og de nye teknologiene. Undersøkelser viser at 78% av de prosjekterende og 71% av håndverkerne ønsker seg mer kunnskap om energi i bygg. 1500 arkitekter og ingeniører har deltatt på kurs i prosjektering av energieffektive bygg, og nettsidene med digitale læremidler har vært brukt av 4529 personer det siste året. I Oslo-prosjektet lærte elever ved Sogn videregående skole å bygge passivhus. Oslo-prosjektet begynte vel i 2010-2011. Vi har da vært med å bygge dette passivhuset. Vi tok med oss mange av de tingene som man lærte via det prosjektet til undervisningen, men også til da å bestemme oss for hva vi trengte av etterutdanning. Hva er det vi må se mer på for at lærerne skal på en måte ha et blikk inn i framtiden? Hva er det som trengs for å få dette til? Finne fram til kostnadseffektive løsninger som gir høy energieffektivitet, og samtidig veldig godt inneklima, krever ganske høy kompetanse.